Okay, salinity. Trick City Place. Hi. Jeg starter nettopp, altså. Hvis du vil spille, så bare si ifra, altså. Jeg spiller med Sera. Ja, takk for det. Bare si hvis du spiller. Eller vent, hvis du vil snakke, bare si fra hvis du vil snakke, for jeg kan legge dette på Discord. Veldig mange muligheter, vet du. Og ja, den lenge med Bayon, jeg kommer til å fikse noe. Men, jeg skjorte meg helt ikke. Kommer til å gjøre det bøyt snart. Please, Emma, please, Emma, please, Emma, please, Emma, please, Emma. Snap. Welcome to streaming. Jesus, det tok, Jeg skal være badass, sende akkurat linken til streamen i dalleglassen. Det risky. Det risky business. Moderatoren min er vekke, by the way. Jeg vil... By the way, hvis noen av dere vil bli moderator, så er det faktisk bare til å... gå og prøve å delta i... bidra i innsamlingen, og da blir en av dere moderator. Ja. Sånn. Mito. Mito. Mito, om du ser på streameren. Ja, Nå går det med livet noe.
No está de drama. Se que me ia deixar me vibrar, né? Oh my god, ik kan niet zo wij in een ranking met een hoop. Nee. Oké, ik is je zo lukt, oké. Nee. Nou, oh my. Hij is zo lukt, oké. Wauw. Egy is sipani van, mert hát... Ez is egy pofa, de hát mégis tudom, de elemére mit tudom, de jó. De jár, ez is egy pofa. Emma, kell szállni, hogy sem tudom. Ezt tudom. Oké, meg már egy shit, jár. Emma. Ja! Sorry. Ik weet meer beter als het. Nee. Ik weet niet even luisteren. Ha! Ja, zo. Hallo. Zo lang. Max misschien. Så gangspar jag alla mina bein. Jag kan inte sitta mot dig redan. Emma, by the way, nu har du chansen i chatten att bruka kanalpengar dina för att få mig till att ta upp annat. Hvis du ser på streamen kan du få mig till att ta som sitta upp så. Bara få mig till att bli sån lite närmare suicide. Tänk att se på en stream och få personen till att lida. Så enkelt det är. Kan, okej. Okay. Hur mycket kanalpoäng är du? Hur mycket kanalpoäng är du? Du är ju så jävla ny då. Hur mycket kanalpoäng är du? Du tycker att den ser mest. Oj! Jag klarar hur mycket jag måste göra. Jag måste göra 10... Hvis du gånger upp sen så... Försök, så jag har försök sen. Du måste göra... du kan få mig till att göra sån... 50 push-ups. Mobb. Niklas. Du kan göra... Hä? Wow. Toxic. Oh my god. 50.
60-70 år, men jeg jævlig mye. Det liksom dobbelt muskelmasse for meg, altså, egentlig. Dobbelt muskelmasse. Det så jævlig dårlig. Noen trener så mye, vet du. Og det gjorde jeg i går. Da ikke prøvde å gjøre. Jeg da var den største... Men du ser hvor dårlig den her er. Så jeg da... Jeg da var den største gangspare. Ny spull? Nei. Spull? Oi, ha fikk fett. Åh, raka, raka. Ginger! I have no friends. No, it's okay. Boom! jeg kan ikke si noe. Det at jeg hadde ikke. Men jeg vil ikke gjøre det mot deg, siden du liksom en av vennene mine. Åh, åh. Det er så jævlig fedt, men jeg har oppstått i 3 timer lagt mat. Det skulle jeg altså, det var godt. Jeg vet ikke så mye om det, sånn. Men, oh, what the fuck? Oh my, oh wow. Oi, oi, skal du begynne sånn, he? Fem. Skal du begynne sånn, jeg må. Nei, dårlig. Map me... Jeg er ikke toksik. Ja? Ser du? Jeg vet ikke om han er på mitt lag eller hennes lag. Du mener at kanskje denne personen spiller? Det er ikke toksik. Men de er... Det er under... Ok, ja. Ok, ja, jeg tror ikke. Jeg får kjenne den ranken jeg. Hvis han ikke... Ser du? De er toksik, ja. Ikke enig i mappen i, takk for follow. Åh, wow. Det er ikke toksik å si at han suger, fordi han suger. Demo? Går på trickshotet? What the play? Ser han syk. Legit. Det var jo null skunn hele den jævla tiden. Nei, jeg er nesten. Jeg er ikke toksik. Litt. Deilig win, ja. Ja. Se, jeg kom med folk som tydeligvis skal være min rank. Ja. Det er litt kjedelig av det, for jeg spiller det på min egen nivå. Så. Ja, det lurte jeg ikke å komme, men jeg må kanskje lese hele meldingen din, for du leser sånn at... I morgen kommer jeg til å ha sånn tentamen, og du leste halvparten av mitt tentamen-notater, så... Så jeg kan faktisk ikke det. Oi! Ma! Nei, jeg er ikke Grand Champ, så jeg gir 2-1 av deg. Men vi kan godt spille sammen, hvis du vil. Vi ser om vi går opp på det, vet du. Ok, ja. De er ikke mitt nivå. Nei.
Then dog and every grand champ. Do I? Den dagen jeg grand champ. Det den dagen jeg aldri kommer til å bli gift. Nei, ikke 1-1. Det toksisk. Det toksisk. 1-1. 1-1. Aldri 1-1 toksisk. Uansett om du dårligere i den sammenhengen. Aldri 1-1 toksisk. Alle må måne bare for å se hva som er best. Men kanskje jeg får tenke på det? Eller du kan bare carry meg. Gratis. Kanskje det er det. Alt er han. Så går vi han. Ta all bussen. Blokke. Det var jo predictable. Demo? Ha? Ah, wow! Wow. Wow. Åh, jeg loot han for det der, ikke? Skal jeg ta klik? Hadde du med, hæ? Åh, du teller fortsatt. Det er trist, takk. Ok. Da er du veldig trist da, hvis du får ikke telle. Gå så fint. Angle, please. Nei, ikke noe kjøl, men kjøl. Haha, nå er det bare ære som fikk meg til å tenke på meg nå. Nei! Ok, da snakker jeg. Siden hun spurte meg om noe. Hun spurte deg. Om du ser tilbake for demo. Så jeg ser det. Og jeg blir drept. Jeg tror han har gitt opp. Jeg liker jo sånn en stokk der når jeg kjører. En stokk. Ah, det ble bare sånn. Jeg snakket om det i bilen på vei. Og jeg da, eller var det noe nylig? Fordi jeg ble rett i utestengt. Det var ikke gøtt. Litt gøtt. Er det med Eskil? Eskil liker det jo, det er jo... Vet du, Eskil liker jo det. Faktisk en redirect. Eskil liker det hjemme, du vet det. I går! Åh, Norway Alex 6. Du har noen sjanse til å bli moderator, og du kan aldri bli kikket, og du kan se hvor du vil, for resten av ditt liv. Ja, og videre.
Uansett om du donerer mye, så er det like stor sjanse som deg med lite. Eller du er litt større, men ikke tenk så mye på det. Jeg hadde tapt der, sant? Det var... Det var 400... Hadde jeg... Du, kan være mapny... Ja. Kan du si... navnet ditt på... Snarting, ja. Du, map... Nei, ok, jeg kan ikke se det. Gutt som er tydeligvis Grand Champion, hva heter du? Og takk for followeren Norway Alex 6. Det er ikke sånn alle sånn syk. Du, Emma, du burde bruke litt av de kanalpoengene dine for å delta i bidra i denne tingen. Ja, det er veldig lang tid for å svare, så. Du er veldig treg, det skal jeg si. Ja, oh wow. Jeg visste ikke om du skulle skrive noe, så jeg ventet jævlig lenge. Nei, men Emma, vær snill. Please. Hvis dere vil, dere kan lage dere egen challenge. Vil dere skal ha en giveaway? Haha. Ah. Det er mer tennis at du gjør det, fordi... Nå kan det være en giveaway. Ja. Du vet når du skriver meg, så er det jævlig lånlig, fordi du snakker egentlig til deg selv. Du vet det. Nei, jeg må bli så glad i meg. Følge at det var du som slo opp, så... Jeg er ikke glad i meg. Prøv å ta æren, jeg. Det er mye her. Er du ikke alt... Ja, ok. Nå går ikke alltid lovende ut. Helt til jeg møtte deg, og så bare... Er det bare? Det er ikke så ok. No. Ape, ja! Ja. Ja, sure. Jeg var enig. Litt. Teori. Ok, fint. Ok. Nå er jeg helt... Nei, jeg har ikke sagt det heller.
Ben ekonomi artık özel bir diğer tamam mı? Yeni yaşım. Haydi ekonomi artık özel bir diğer tamam mı? Yeni yaşım. Haydi ekonomi artık özel bir diğer tamam mı? Yeni yaşım. Haydi ekonomi artık özel bir diğer tamam mı? Yeni yaşım. Haydi ekonomi artık tekniskt sett så slog man aldrig upp. Det är bara att man tog en paus. Tänk dig att tog en paus. Jag är platt i spelet men jag tänker inte sätta in. Ja, det är sant. Tänk så kan jag spöra dig om att bli samman igen, eller avsluta pausen, inte sant? Så släpp mig vägde och bara sing. Eller om man bara kan lösa problemen, det hade ju varit jävligt för det då. Bara snacka till andra. Liksom, hver dag. Är det möjligt? Nej, akkurat. Vad ska du nu ha gjort, Emma? Är nu upptalade att han skadade mig? Emma, hej Stimil. Är nu upptalade att han skadade mig? Vänta. Vad tror du, Emma? Jag tror att nu har skadat mig. Hej Stimil, hur går det med studion dina? Nej, för han gör sånt han är han älskar att slåss med på sparka med på skolan så att jag inte kan springa. Ja. Och gå. Mobba mig. Och sånting. Jævlig voldelig. Hvem stemmer for at jeg skal banne eller kikke eller Emma? Jeg har fortsatt vondt av det. Ikke så stor blåmerke på knene mitt. Ok. Jeg og han ikke venner, ok. Jeg sa stopp. Ok, så nå begynner du å kjøre stedningen, ja. Haha, det er litt. Ja, det är en bra livsdag, ja. Ja, ser du. Han våldtar dig. Nu må jag rapportera till politiet. Det är för någon dag som fick en melding. Så fick en lusa av Peter. Peter. I'm a girl living... living locally to you. I'm good at sex. Oh yeah, I'm good. I bought me now. I'm gonna keep ditching me. You don't need to go on. I'm gonna ditch me. Thank you. Ja,
Whoa, that's some other person. What the fuck? Jag har avslutat en post. Okej. Kanske en gång, kanske. Kanske. Jag tänker på det. Kanske. Den var lång. Jag har inget något emot om det. Så... Kanske öppna lite. Oh, wow. Det värsta där att det inte skulle bli den där en gång. Det är jättebra. Oj. Jag bara tänker med fjäsen lite bara. Ja, det är alltid sånt. Det är faktiskt alltid sånt. Husker du hur dårlig jag var i starten? Bitch. Detta här är god för att jag står på den här. Du sa jag var dålig i Rocket League. Wow. Tack, det betyder så jävla mer. Jag har faktiskt brukt ha en 3 timmar per dag. En fjärdedel av livet mitt. Men då såg jag lite mindre. Det finns en tjukt kär i, som det inte kan vara. Men här är något som har spilt en sån. Rescue. Just när jag fick slå att hålla mobilen en gång, okej? Okej, nej. Jag vill beklaga till mig och Emma. Och den rank. Så vi ser som på dagar som är samma nu. Reasonably speed. Det är ju som alla diva nu. Jag följer mig så lej mig inte bara. Jag lej mig. Kan du se det? Åh, jag kan bli tjej här då. Åh! Du sa en bomme. Hahaha! Du, jag visste en gång du bomma. Så skarpa ögonen mina. Åh, jag lade som jag ska skita. Egentligen borde jag bara skita när det sker. Pass? Bedre, ja. Ja. Så du bestav alt, altså. Det er jævlig nice, altså.
Det verste er at når han faktisk tok en bråskudd der, så skjøyde han ikke å ta ham en gang. Wow! Wow! Vet du hva det er? Private info. Jeg kan faktisk... Saksøger jeg. Ja. 2206! Time traveler! Time traveler! Død 206. Død 206. Please. Ah, sug. Jeg blir så stresset når jeg tar skuddet. Jeg vil tenke sånn, når jeg gir kraft, gir den kraft, men det ikke sånn at vi ikke tenker jeg ganske kraft. Du bare går spent og blir sånn. Har du sånn? Hva skal jeg gjøre en buss? Jeg trykker på feil-knapp! Nei, ikke gå! Du, nå går jo alt. Ikke gå, du kan ha på PC-en eller noe sånt. Oi! Den ikke på mål! Det ødler jeg hatt lys her. Den går jævlig rett. Aha. Den samme... Ikke det bedre med, men at... At jeg ikke vant med... Blokka! Rekka, rekka, rekka. Å nei. Så. Nå er jeg bare... Kommer jeg? Jeg vil si. Jeg behøver sånn toppe for ni tre gjør det.
rummet. Oh nej, jag kommer... Oh my god, jag var för uppdats. Nu kommer jag in på second chance. Oh my god, I dreamed music. I had this idea of the perfect.
Thank you.
Wow, så säger du glad i mig så alltså, säger du må gå. Det är bra. Så kan det vara bara så att jag inte kör nu. Nice! Åh, det är buttert. Ja, du älskar mig. Oh my god, jag såg bara att du älskar mig som kör resten. Du skrev något på JKJK. Det betyder att du ligger mig, haha. Du. Jag tror att jag ska gå på keeper en gång. Men det är med att en borde pröva att ta ballen. Ta ballen.
klara det här. Skit. Jag ska faktiskt dö. Och då är jag solutionen i mitt stav. By the way, den här videon är sponsrad av... Oh my god! Emma, oh my god. Nu är det så kul. Detta är livet. Ett boom nu. Han trodde han skulle... Det här kan det bli... Kan man pusha och vinna? Ser mig chockna och så. Oh wow. Jag blev massor till det. Hur ska det skita? Jag var fin. Jag måste bry mig. Åh. Vis. Jag kan skita en fejl eller något. Youtube! Oh my god! Oh my god! Wow, Emma. Hey, jag måste carry det laget där, okej? This is 3, 2, 1, NASA rockets. Stay my thing. Thank you.
እራሱ Oh my god, this is a dance for my girl. Okay, come on. Take the shot. Go back. Okay, slapp av. Du ska inte höra på mig, så du vill höra musiken här. Det är du som är god.
fan, ey. Fy fan. Oh my god, det så jævlig gode. 110 kilometer i timen her. Jeg sa at det så flaske det. Åh, alle må skytte den inn i meg. Ser du, nå begynner det litt sånn, det mer sånn positivitet, nå begynner det liksom koke om meg bedre sammen, liksom, koke, liksom. Vi begynner å lære hva deres feilstil. Litt mer. Det er det jeg skal lese team, vet du. Team når du kan, det er bra team når du er god kjemi. Kjemi er, du må vite hvordan en annen spiller for å ha bra kjemi. Jeg lærte deg noe kjemi til. Oh my god! Nå er jeg blitt så god, vet du. Hold play! Jeg er blitt så god sammen nå. Please give me anxiety. Jeg skal lære meg basic aerial. Jeg tror på at jeg kan det også. Jeg liker hvordan jeg gjør en basic aerial vanskelig. Men nå skal jeg sånn... Skal jeg gjøre det vanskelig? Fuck off. Jeg er glad i meg nå, ha. Kanskje du var med på den giveawayen? Jeg trenger ikke at folk skal se bedre ut. Please, please. Jeg klarer det her, vet du. Jeg klarer det her, vet du. Hanna, vet du at jeg ikke går ned før? Jeg går ned sånn at jeg går ned før. Jeg har satt i senteret der i. Please. Her er bussen min. Hvis det er bussen. Hvis det er alt bussen min, vet du. Her skjønner. Her skjønner jeg nettopp. Oh my-
голова да ти не да може да се здраваме. Сега. Няма бъс. Hej Nora. Ja, Fredrik. Complaining, haha. That's the expert doing randoms. I do random. Jeg spiller ikke så nede med vunnet. Ja, jeg spiller ikke så nede med vunnet. Oi, skal du bli sammen med han også nå? Haha, faen. Caps Sneak, du har fått en ny girlfriend. Ja, jeg skjønner en sånn in real life. Du var så nærme, vet du. Men hvorfor er det? Jeg gjør det. Du kan ikke se noe jeg snakker med eksen min i sted. På stream. Den tog meg på dokkom. Kjempe. Men hvem var det med? Oh.
Kristian, hvem mener du? Du mener hun er jenta? All these girls look the same. Kristian, jeg I serveren min, synes du var med snakker, så kan du gå til. Jeg på Fredrikke Boys 2 server, det nå da. Bare join. All these souls are laughing though. Catch me outside. Abbe. Abbe. Ikke mer kjærlighetssaken din. Bare si initials. Den første bokstaven. Ser du for lenge I streamen? Altså sånn at jeg sa på skolen, sant? Det eneste jeg egentlig bare spiller det sånn som normalt, og snakker. Det gjør jo teknisk sett uansett. Ja, nei. Åja, jeg har glemt at jeg hadde det samme dumme lag som dette. Eller vi vant om det. Åja, jeg f*** hvem jeg sitter med. Jeg sitter hjemme, jeg sitter sånn indianer. Men det litt deilig da. Hørte det ikke deilig ut. Jeg går redde. Nora en som vil bli sammen med deg. Vi crusher på deg. Han stemmen min mørkere enn jeg trodde han var. Jeg bare hører det på streamen din. Men streamen din jævlig delayed, mer enn jeg trodde. Men hvordan stemmen din mørkere enn jeg trodde? Ja, faen, i mitt hoved, ja. Ja, vent. Du vet jo hvordan jeg snakker. Ja, men du hører liksom ikke helt likt, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Det fordi jeg ikke en $1,000, nei. 1000 kroners mikk. Altså, jeg har stemmen min, sant? Månen min. Jeg har ikke 300 kroners headset. Du var ikke fleksig gang. Jeg bare kødde. Ikke sånn steelset headset. Ja, det bra. Nei, faen. Jeg har jo lagt timme ut. Nei, jeg legger hele tiden timme ut. Det gjør min. Jeg bare ser den legendary playingen altså av deg. Du ser hvor bra jeg spiller, men når jeg spiller med deg, sant, så... Ja, den suger jo. Jeg choker jo en gang jeg begynner å spille med deg. Nei? Kan det bli bra? Om du trodde virkelig at det skulle være et goal, så det klarer jeg. Please. Nei, jeg håper. Jeg skulle ganske mye mål. Jeg tok boost, så jeg håpet at de ikke ble faket av at det de som ikke skulle ta den. Hey, om Nora går på husabbe da? Yes, da. Det var faen meg akkurat jeg trodde. Jeg smart, jeg. Yeah. Ja. Hva du har løg til deg, Nora? Ja. Jeg er trøtt som faen. Vi snakker sånn her normalt. Hva er det, Nora? Dø! Jeg tror det var du som løg til... Jeg vet ikke. Passe? Jo, du! Jeg hadde grep pass! Thanks! No problem! What the fuck? Ser du, vi sånn... Dette high ranked play, you know? Ja, jeg ser det. Nesten ingen scorer. Ja, men hvis du har god keeper mot god skytter, så det så viktig noen spørre. Ja, jeg vet liksom det, men liksom... Folk bommer! Ja, men det fordi du har... Jeg bommer ikke så mye, men... Men deg, ja. For deg en annen type skill-levelen min. De har rank, men jeg underrated. Ok, men enten mute deg på Discord eller på streamen din. Du har mute streamen din. Ja, jeg tror jeg bare skrur av helt lyden. Ja, for om du bare hører på lyden. Hvis jeg gjør det, så hører folk dobbelt. Hei, hei, hei. Ja. Litt annet fra dere. Ja,
Jeg sa jeg er veldig... Oh my god! Det var... Du, det sukte! Fordi det var løkk. Se, se nå. Se nå, har skyden. Se hvor resten gikk. Jeg gikk 115. Du skal bare power shot. Ja, fucking power shot. Du sa at dere hadde crush på mine, men jeg... Ja, men han sier jo aldri sannheten. Innerst inne, Nora. Innerst inne. Så håper meg, og vi vet. Oh my god. Altså, ja. Du, det her er tournament. Jeg vinner peng. Du vinner ikke peng, du vinner kredit. Ikke sånn, en annen type kredit. Ja, jeg vet det. Det er sånn grønne shit. Ja, du, det får du sykt gode items av. Ja, jeg vet det. Du får sånn fucking cup shit, og så kan du vinne items. Haha. Du, jeg så filmen at noen åpnet en sånn billig en. Oh, og fikk et jævla rare item. Men det er Black Market? Med... Ja, nei, ikke Black Market, men jeg får litt... Black Market er det vanskeligste på. Jeg vet det. Men, også noen åpnet en sånn jævla dyr en. Og de fikk bare sånn decal, som var drit dårlig. Det er drit. Ja, det er drit. Du, Kristian, hvis du vil, på kanalen min, så har du sånn kanalpoeng. Du kan være med giveaway. Du kan være med giveaway. Giveaway! Gift a sub now to be number one. Jeg har ingen gift an except. Nei, jeg trenger ikke gift. Nei, det er mine kanalpoeng, sant? Ja. Det er cheap ass money. Damn, han her fyren lar meg ikke prøve på noen aerials i det hele tatt. Ja, men du blir med å spørre det. Etterpå, ja, når du er ferdig med det tournamentet, så sure. Please gå inn. Jeg har blokket. Åh, oh, nei, jævlig. Jeg bare øver på sånn reset shit, men jeg suger jo på det. Åh, jeg øver på sånn. Oh my god, jeg var med å hjelpe blokket. Og så jeg øver på fucking... Misty og Breezy Flake. Men Musty? Ja, Musty og Breezy Flake. Det, du, det er fint. Jeg kan det utenatt nå, da. Ja, men du må bare øve. Ja, ja, du må øve ganske mye, for Breezy er kanskje den enkleste, men... Ja, Breezy er egentlig nok så lett. Men ikke hvis du skal gjøre real. Ikke hvis du skal gjøre real. Nei, nei. Men bare ja, de trening. Training er lett, liksom. Du vet hva jeg mener. Training er enkelt, men hvis vi skal gjøre real, så er det sånn at du må være, du må gjøre, det er ikke, real er ikke inne i en match. Oh my god, vent, oh ja, jeg er jo i, hvordan match er vi? Quarter, faktisk. Men real er sånn en mye mer advanced. Det vi gjør er en enkel versjon av. Ja, ja. Du må være sånn grand champion for å gjøre real. Det er sånn aerial i luft og sånt. Nei, på bakken nå, på bakken nå. Ja, ja, det er jo bare faen meg å ha det på lock der. Nei. Ja. Jeg skjønner hva du mener, men liksom... Ja. Jeg er ikke... Jeg er ikke... Jeg er ikke... Og... Fucking, så er det skikkelig og sånt, det er jo... Ja, det er jævlig vanskelig å gjøre det i en match. Nei, jeg mener sånn real. Det er mye... Ja. Det er ikke vanskelig å gjøre det i match. Det er vanskelig å gjøre... skikkelig. Bro, Fredrik, du sier de samme ordene samtidig, eller sånn 17 ganger, føles det som. Ja, jeg gjør det. Ja, du gjør det. Jeg sier det ikke til meg selv, også. Återstreamen, og til meg selv igjen. Også til meg, så jeg bare hører det 3 ganger. Ah, yes. Perfect. Jeg elsker det der, altså. Oi, det er en fast mål. Haha. Så fikk deg til å blokke. Åh. Det var trist. Jeg spiller mot en, og så bare... Jeg tror du snakket med meg, så de skårte, og jeg bare, aaah. Åh, nei, jeg de har ikke skårt. I giveaway skal jeg vekse en item. Men Kristian, du burde delta i giveaway. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Du vet den kanalpoengen du får av å se på? Hva gir du vekk i giveawayen, spør Nora, by the way, hvis du ikke sitter? Du, det er gratis å oppleve giveaway. Skjer det. Jeg gir vekk items, rare items. Decal, nei. Og vi har hatt pin... Faen. Nora, har ikke du Rocket League? Så da sier jeg jo nei, og så bare disconnecter du fra streamen. Ja, det er sant da.
Det er noe jeg kunne gjort. Åh, jeg holdt nesten på pinchen inn i mål, så jævlig. Du burde ikke pinchen inn i mål, det sier du. Hæ? Jeg mente fra toppen av målet. Ja. Jeg var i taget bak. Toppen av målet? Ja, jeg var i taget bak, så hoppet jeg ned. Jeg er så underrated. Fuck my life. Underrated streamer. Nei. På rocken. Ok, hvordan rank er du right now? På duos, I guess, kan jeg spørre om. Flat. Platinum, ok. Jeg er flat på alt, slutt da. Jeg er flat på solos. Det gjør. Olav suger på alt annet, så det, jeg har meg... Hvor mye spiller du solos? Nå har jeg følt for det. Nei, jeg, fordi jeg er flat... av å spille mye. Du kan være du er klett fordi du spilte i det 10-1. Matchen. Nei, jeg begynte i silver. Ja, da er det bare lucky. Nei, jeg er bygd opp. Og så er jeg dotter ned jævlig mye. Fordi jeg fikk sånn irriterende folk. Ja, og det betyr at de er bedre enn deg, og så tryharder du, og så blir du bedre. Det er sånn vi tenker. Ja, men du, når folk bumper 17 ganger... mellom hvert mål, så tenker jeg litt at det er litt toksig. Ja, du, jeg har vært i det stadiet. Og hvis jeg vinner, så kan jeg godt bli diamond. Fordi jeg vinner uansett hver match når jeg spiller. Det er bare jeg aldri gidder å spille, fordi jeg liker extra modes. Ja. Jeg liker dropshot. Du, det er bare det jeg spiller. Det er fordi du blir bedre på aerial og sånt. Men om du gjør sånn advanced dropshot, eller bare normal? Hva mener du da? Trickshot. Trickshot, ikke med å være lucky, jeg mener med vilje, sant? Du tenker ut hva du skal gjøre. Ja, jeg tenker jo faen meg hvor jeg skal skyte, da. Ja, men jeg mener ikke på bakken, jeg mener i luftet. Ja, aerials. Nei, ikke sånn aerial. Hva faen? Du bare sier i luftet. Jeg mener aerials. Og han trodde det var over han. Det var... Jeg holdt på å score et last second goal. Han var ett mål over meg. Det var litt dritt. Du, i sted klarte jeg på tournament. Klarte meg å score last... 0 seconds goal, sant? Og den var millimeter fra bakken, sant? Og så... Da scoret meg bare mer enn det vi egentlig leter. Vi leter allerede. Ja, du skårer når du leder på last second. Det er... Det er alltid den. Det er alltid den som vinner, starter med... Hvis du... Altid den som starter med det første målet vinner. Wow, jeg fikk en decal til en bil jeg ikke har. Koselig. Det er helt sikkert. Nei, jeg tror ikke det. Hvis du kommer til tournament, så må du spille 3 matches. Ja, best av 3. Du må betale ekte penger. Real money, big dude. Hei, velkommen til streamen alle sammen. Hvis du vil være med i giveaways, bare sett en follow, og da, når du følger meg, så får du 300 sånne coins. Det kan du bruke, du får de veldig enkelt tilbake. Se giveawayen. Hva ser du ut så jeg er sleden? Lille sleden. Du har vært støt. Jeg er død. Yes, jeg er 400. Let's go. Nei. By the way, nå har jeg fikset follow... follow sånn der merken og follow... Og jeg kan teste den nå. Det er i hvert fall ikke en dårlig måte å få folk til å følge, men jeg vil teste den ut. Kan dere prøve å følge meg? Jeg må teste den ut. Neba. Jeg bannet ikke sånn neba. Er du rasistisk? Nei. Wow! Er du rasistisk? Er du rasist? Rasist, jævla faen.
Det er mange... Yeah. Det er en folk som stemmer streamen til begge unge, så... Vær litt rolig i kjeften. I kjeften. Der. Noen voksne foreldre hadde kanskje sagt, kjeften, nå må du roe kjeften. Kjeften på deg. Kjeften på deg, hold kjeften opp her. Bad parenting, kjekk. Nei, de sier bare til meg, nå må du roe deg ned. Hold kjeften. Skulle ønske at du ble abort. Boy er av abort. Mor, de burde ha brukt en klesenger. Wow. Wow. Du skjønner den, du. Du har kanalpoeng. Du har ikke bits. Bits koster real money. Igjen, please. Jeg sa igjen, please, på den enkleste ballen kunne ta. Han måtte bare skyde den frem eller noe. Og så klarer han å bomme. Han var nesten med bakken over det. To bussen hans. Og følte han. Det er 69 buss, og jeg ødela den kanalen. Om du akkurat ødela 69 buss. I know. Du kan dra på meg. Ok, by the way. Så jeg har fått en ny sånn follow-animasjon. Jeg hadde ingen før, fordi jeg ga til å ha. Eller jeg hadde, og så tok jeg det vekk, og så ja. Så, jeg synes jeg er ikke grunn, men du kan ikke følge meg, så kan jeg se hvordan det ser ut. Så kan dere bare gjøre det mange ganger, så kan jeg se mange ganger. Det var så trist ut, kan dere bare følge meg mange ganger, så jeg kan se follow-ikonen min. Ja, ikke jeg har litt mange følgere, men liksom, jeg vil bare se. Ah! Det er i hvert fall ikke noe skam, ok? Oi! We mean it. We mean it when we say it. No Indian tech support scammer. Jeg fikk ikke follow! Det funket! Det funket! Nå fikk jeg to! Nei faen, Nora, jeg hater deg. Du må dø. Oi, satan. Og det er bare Nora som begynner å følge meg. Åh, mener du den fucking zombien? Ja, nei, det er jeg snakket. Han tok boosten, men... Ja, jeg har to sånn bling, bling. Det kan bare en bling, bling. Elmo's here. Hvorfor minner du meg om den sånn? Ha? Bitch! Oi. Bare vel det. Jeg elsker bitch betyr ku. For unger, liksom. Ok, det er ikke unge som har din stream. Nei, det er full grown adult som donorer meg, ja. Ungdom. Åh, om han har... Jeg hater når folk bare robber ballen ifra meg. De er bare sånn, I'ma take this. Ok, ingen har skåret denne boken, og den som skårer... Hvis de skårer... Hvis vi skårer, så vinner vi. Hvis de skårer, så vinner de. Eller liksom, ikke... Nei, det er ikke overtime, det er ikke overtime. Det blir ganske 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 ganske. Hva er den bombingen din? Jeg har en miljø. Den må du ta. Du må ta den, ok. Du er delay, you know? Nei! Jeg hadde ingen boost. Nora, du lagt den til konto. Nora, du lagt den til konto. Svare nå. Fredrik, det er da jeg svarer, yes, did it all for you, daddy senpai. Og jeg bare, do it again. Du er muta fra streamen. Du er muta. Hva? Du kan bare muta de. Når du sier sånn cursed shit. Nei, men vent, om du ikke hadde følt meg, Nora, du er på alle streamene mine, om du ikke hadde følt meg. Du bare se på skrivene mine, bare skriv. Du liker meg ikke, what the fuck? Klar jeg også, hva faen betyr klar jeg også? Fuck, og nå leder de tunnel, og de er cirka vunne. Hele dritten, som jeg brukte jævlig lang tid på. Du vet det, tunnel? Det tok cirka 40 minutter. Hva faen, da var det, Fredrik? Det, jeg vet det er late, men da faen vi bakka inn i ballen. Nora, du kan lage noen ekstra kontoer. Jeg vil bare se denne animasjonen, for det er jo helt fint.
Men konto altså alltid stå på, ok? Ikke robot, men tenk seg til robot. Okay. Men... Nora er ikke going to shit. Nora, I hope so. Jeg har følt deg, den ting. Ok. Jeg har følt deg. Skyld! Ja, men da vunnet! Med 12 sekunder igjen. Jeg har følt deg. Du bare mobber folk på faen min stream fordi de skriver en av feil, bare trrrr. Skål! Du vet en, du vet det der flyet, så bare når du skyler bare går... Fuck meg opp i rævhullet, jævla homofa. Jeg liker sånn at jeg holder meg foran munnen sånn til det ikke... LOL! LOL! LOL in du, chat. Du, jeg har 18,000 points. Er du klar til å se? Se på streamen. Skal vi ha pakkeåpning? Total currency. 11,000. Se nå. Åh, du har 18,000. Se nå. Ja, du må åpne en sånn all-star. Ja, do it. Woo! That's what we're waiting for! Så åpne den her. Åh, hva er sånn legendary fucking... Black... Og så må du åpne opp den billigste siden, så får du noe bedre. Ja, jeg prøvde å gjøre den tingen du visste. Du, jeg er 211 hjul nå. Tenk deg det, så mye... Åh, by the way, den biomassen Fredrik bruker, fikk han av meg. Wow, det var en hemmelighet, hold kjøp! Wow, jeg fikk en blueprint. Ok, skal vi spille da? Hvem er du? Jeg er den personen som ga deg den, biomassen der, så... Jeg bruker jo aldri... Åja, jeg glemte det. Men bruker du aldri biomass? Har du ikke spillet den? Gjør meg til party leader. Reklampause! Hva faen? Ok, bare ikke se på bilen min right now. Det er jævlig stygg. Ja, han er det. Jeg kan bytte bil. Vent, ok. Der. Takk her, mann. Kristian, hvis du ser, ok? På streamen, gjør meg til party leader. Ja, jeg gjør deg til party leader. Hvis dere ser på streamen, ok? Så ser dere at dere kan bruke kanalpoengene dine til å få meg til å randomise bilen. Jeg skal ikke bruke kanalpoengene mine til å randomise bilen. Og dere kan få meg ut til å ta meg push-ups, sit-ups. Jeg vet du bare klarer en, Fredrik. Ikke sitte jeg på gym. Nei! Jeg kan bevise hvis du bruker pengene dine på deg. Jeg bruker ikke pengene mine på deg, Fredrik. Pengene mine på deg. Jeg bruker bare dem holes, you know? I got holes, got it. Did you just say the N-word? You're going to jail. No. We don't do that shit. Åh, nå er det faktisk webcamet ditt på. Jeg tror jeg hadde fått penger enn å få den nye webcamera. Det er mye bedre fysisk. Nå kan jeg bruke det på... I stedet for det dyre webcam, tror jeg hadde fått penger. Men om du har fått nytt... det webcamet ditt... Nei. Det er ikke sikkert jeg får det, fordi det kan være det heller får penger for det. Da kan jeg enten kjøpe det selv, eller andre ting. LED-lys, ikke sant? Åh, oh, LED-lys er bra. Jeg har LED-lys. Jeg er mer gamer enn deg. Nei. Jeg er ønsket det til jul, så jeg bare får det søsken min. Det er flex. Jeg er jo ønsket meg LED-lys. Jeg skal ha rundt i hele rommet. Skal jeg ikke ha LED-lys-pære? Jeg er jo. Jeg skal ha sånn at jeg kan flashe det på streamen min. Flashe over to måneder. Nei! Nå, min! Åh, med lys! Hva faen? Kippa? Nei, ok. Jeg går og følger deg da. Det var en dårlig pass, sorry.
That's what we're waiting for. That's what we're waiting for. Så bare copyright med streamen. By the way, det altså ingen som deltatt I giveawayen. Det helt gratis. Hva faen feiler dere? Vi kan vinne til Penny om White... ...van jul, gratis. Ingen andre join, bare meg. Jeg får alt. Only for me. Ja, hvis det deg, så det ganske stor sjanse at du vinner. Okay, where can I sign up? Det åpen for alle. Du må gå inn på det der kanalen på en gang. Du får I hver 10 minutter. Det helt fryset deg, det tingene du får hver 10 minutter. Jeg legger sikkert etter... Ok, han bumper meg så jævlig. Det kanskje noen airdribbles, du? Ja, når jeg liksom opp mot veggen. Åh, opp mot veggen. Opp mot veggen! Vel, om det var virkelig et mål. Åh, wow! Det det målet du får, den suger. Oh my god! Fucking. Kom, vi klarer det her. Og så bumper han sikkert seg. Det fake. Fake! Det betyr at du skal ta han. Kjør frem, og så står du og kjører bare. Du sa jo faen meg fake etterpå. Ja, men du skulle jo også tog han, så jeg sa fake. Og du bare, nei. Hvor fake? Fy faen. Jeg sier hva, fuck! Han holdt på bomma, vet du. Jeg sier hva noe alt. Om begge de to gikk på ball. Nei, bare... Han andre bare gravid. Da kan ikke kjøre så mye. Ja, nei. Ja! Du, med en gang jeg gjør sånn fast kickoff, så skal... Vet du at du aldri burde vente, sant? Det akkurat jeg gjør feil. Du, jeg suger ikke når jeg vet hvorfor. Fordi du spiller med meg. Ja, se, når du ser på streamen, så spiller jeg sånn bra, sant? Men så en gang jeg spiller med deg... Jeg vil ikke svare. Hva kjeft? Det mye bedre enn deg. Hva faen var det for noe? Jeg vet ikke jeg. Du går ikke engang på mål. Det beste, hvis du ikke... Ikke skill! Hvis du ikke hadde savet den, så hadde jeg drept deg personally. Og fysisk. Psykisk og fysisk trening av Julie. Og sjeler de. Hvis du vil si på strømmen, så hadde du sett hvor mye konsentrert jeg var der, jeg bare... Jeg ville bare komme meg raskt foran de, men jeg var blitt lest da. Ikke ta bussen? Hvis du bare? I kopp? Hæ? I kopp, sa jeg. Faker? Jeg ser du har blitt litt bedre til sist, da. Ja, faen, det ikke mye. Fordi jeg... Hæ? Hvorfor? Da ja, ok. Her kommer jeg treffe den. Vi dubler på den, så ikke var verdt I det hele. Nei, men jeg har prøvd å redirekte den bagi, og så jeg ikke tok på boost. Hva så mye tid? Er det sant? Drive! Drive, Christian! Drive! Run, baby, run! Bra! Det sukte. Men, greit pass. Greit pass. Nei, han ikke Christian. Hvem faen ikke Christian? Christian er en jævlig stygt navn. Hvem heter Christian? Herregud, å fy faen. Altså, Christian fy faen, det er så irriterende navn, sant? Det er bare sånne mobber, altså, han legger deg ned midt I friminuttet, og han prøver å kysse deg I klasserommet. Men Christian, hva faen er Olav sin jobb? Det Olav sin jobb, det Olav og Silje sin jobb. Jeg føler meg volka. Su! Du, den var allerede på crossbarn, du vet det, sant? Ja. Den var allerede på crossbarn, det går sånn å skyde av motsatt vei der. Ja, og du landet jo ikke på rett siden av ballen mot målet heller. Nei, det var ikke meningen at du skulle ta den der heller. Jeg sto der. Det gikk helt. Demo! Nei, wow. Fuck.
skyter meg sånn taktisk. Jeg skal til å si noe, men jeg skal ikke. Fordi jeg vet at jeg hadde gått til Julie da, og sagt at jeg mobber deg. Ja, mest sannsynlig. Skal du faen mobbe meg? Bare se det. Jeg er snillere med deg enn Noah der er med deg, for å være helt ærlig. Ja, Noah begynner å bli litt mer snillere med meg. Du begynner å være mer snill med meg, fordi begge to vet at Laura er bad. Ja, det var liksom det. Ja, det er liksom bonding. det var liksom... Det var bro moment, du er bromance, liksom. Det var sånn... Oh, fuck. Ja. Om du nettopp gikk for det, mens du bare gir det opp. Jep. Fordi... Det der var ikke veldig sånn. Ja, ok, jeg mistet. Åh, overtime! Jeg går frem. Du, jeg mistet den der jumpen min. Åh, ja. Ok. Gå faen, da. Da synes vi gikk inn i den åttende mennesken. Wam. Hedda, hva synes jeg gikk i en åttendeklassing? Hva synes jeg med en åttendeklassing, ja. Jeg trykte feil! Redirect! Fake! Du var ikke Ian! Nei, men fake er jo at jeg ikke er Ian. Ja, du sa fake etter du hadde bommet, det var sånn... Ja, jeg må jo... Ja, jeg faket det. Jeg hadde vist faen min brukt mitt andre hopp der. Nei. Vet du, det andre hoppet ditt går akkurat, sant? Det er bare det jeg vet. Ja, jeg vet det, men liksom, det tok ikke så lang tid. Ja, men alltid så bare muskler du det. Det kalles gravity. Fredrik, hvis du stjeler det, fuck det, hei! Du er så homoig! Unnskyld, men jeg hadde en god sjanse, og så... Nora ville være med i samtalen, for vi er på Frenzy Voice Twitch server, everybody! Everybody, let's die! Det er en promotion. Jeg vet dere elsker meg. Derfor tar jeg en reklamepause. Du... Hvorfor er Nora så jævla interessert i hva faen jeg heter? Fordi jeg sa i sted at hun vil bli sammen med deg. Men jeg tok seriøst, men det gjorde hun. Single og kjærlighetssorg, god kombo. Du startet samtalsettingen med ikke helt kjærlighetssorg, og hun bare... Åh, such chance. I got that chance. Nei, da kommer jentene inn døra, vet du. Da springer de. Oi, Fredrik. Unnskyld, det var sånn helt random at det kom etter du var i dusj. Jeg kjenner påkledningen nå. Oi, satan. Bare du sa det kjærlighetssorg. Ikke med Regine, hva faen? Åja. Hva er det du tror? Åh! Jeg holdt på kombo, den. Du suger, du bare hopper bare! Er du klar, Christian? Er du klar? Ja, hva faen er det jeg skal se på? Alt. Skyt! Det er ikke mye å se på der. Det er kanskje du ser det som nå. Nei, jeg er ikke homo heller. Kort hode, liten hjerne. Du! Hva faen? Hva? Nei, jeg trodde jeg bomma. Så jeg bare... misset helt. Ja. Jeg håper det, fordi du tok bussen, men nei, det var ikke det. Så du begynner å tro av meg, ja. Ok, nå vet jeg hvilken nivå du er på. Det vet jeg også. Lågere enn meg.
Loggan deg? Jag loggan meg. Jag säger det, du loggan meg. Ja. In real life, har du sett höjden din? Det må vara som 150 centimeter. Kan det här bli pass? Nej? Okej. Okay. Egentligen inte, för jag fuckar. Det är då. Nej, det var gött. Av och eller alltid, haha. Oh fuck, det är något du aldrig har gjort, så shut up. Gud, hur är det? Åh, nej! Du... Ja. Jeg bare hogger det i bildet, det var sånn du... Åh... Jeg er litt bit her der, åh... Jeg bare ser... Jeffrey, se at du bare trekker deg selv i fjeset, det ser så jævlig... Du var sånn... Skåd og fjes mitt! Skåd og fjes mitt! Mamma... Mamma... Der finker den andre av jumpen mitt! Ja, Christian, du har to barn. Ikke? Fikke? Jeg hadde vært med bussen. Jeg visste det. Hopp opp. Kalkulerer. Jeg ser det etterpå. Fy faen. Fuck deg. Nei, jeg tok bussen. Fyr. Nei, jeg tok bussen min. Kan det bli mål? Og du så at jeg pinsja! Ja. Oh my god, så god fort han gikk! Så god fort han gikk! Se på den her! Ta han du. Du tar han. Jeg faker. Fake, ja. Jeg faker ikke fordi jeg var faen meg i han! Hvordan suger jeg på å fake? Ja, det er litt vanskelig å bomme her. Nå... Nå går vi... Jeg sitter og stjeler den der. Åh, får liksom kreft deg. Åh, åh, perfekt! Perfekt liksom. Jeg faker, jeg faker. Åh, oh, baby, it's triple! Du, jeg gjør, oh, du, da, jeg ble på kjeft i går. Sant? Hva kan jeg si, jeg faker, så treffer jeg han, sant? Hæ? Hva skjer? Jeg får mitt POV. Boom! Here comes the boom! Let's see, you're not here, I come! Nei, den går ikke inn. Om du hørte hva jeg sa, here comes the boom! Here comes... Yeah, dude, are you 5? Yeah, 5 inches deep in your mom! Åh, så jævlig bra. Jeg tror ikke du så den saven der, men... fuck deg, nei, vel? Jo, ish. Bah! Du, om du sitter der og filmer en boom... Skjønne, jeg kommer til demoen. Hæ? Du må se hva skjedde med meg. Se hva skjedde med meg. Han legit no-scoper meg. Se nå, se etter det han gjorde. Han no-scoper meg. Skjønne meg det han. Wow, Christian. Wow! Og du skjønner det på meg, mens du var faen meg på to hjul som om du var et menneske. Hæ? To hjul akkurat som om du var et menneske. Du er en bil. Du er bil. Jeg vil jo være et menneske. Faen. Det eneste jeg vil er å være et menneske. Hva faen? Åh, du er heldig at den er gul. Hvis ikke så er det den jeg hadde to ganger. Ja, jeg ser på streamen din, altså. Men, hun spurte, er det T? Tiss? Hæ? Det er ikke tiss, unnskyld. Det kalles kvem. Men alle hater deg. Hvorfor hater alle deg, Fredrik? Eller, jeg skjønner... Er det T? Er det tiss, hæ? Er det alle som hater tissen min, hæ? Nei, bare fordi jeg er tiss, hæ? Hva filmen, Fredrik? Du suger. Og så skårer jeg sånn. Justin! Nei! Jeg er faktisk litt bedre enn deg, ok? Det kan du ikke se noe på. Den hadde gått riktig. Vi prøver å få jævlig mange aerials, ja, men faen, du treffer så dritdårlig. Nei. Rank playing er... Nesten bare. Jeg spiller rank playing. Så bor med ball, bare... Hvordan ble jeg MVP? For
for the most weaponized parents. And the most weaponized parent. Oh my god, now I've done my son tasks. Oh my god, now I'm leveling up. Oh my god. Oh my god. Then. Oh my god, det vill säga inte på att säga pack up nu. Oh my god, det blev av, jag fick burns, Jonna. Burn chicken nugget. Even though I look like a burnt chicken nugget, I still love myself. Hvordan får du bara sån items av bara ha XP? Oh, chukaram. Det kallas rocket bass. Og bare Rocket Blast får du et item etterpå fått en sånn challenge. Nei, hvis du leveler opp med Rocket Blast, så får du alltid en item. Faen, sånn da. Oh my god, om jeg kan trade in? Ja. Så bare trader du den filmen, ikke sånn, og... Hva er det der? Åh, fuck, jeg må bare inn. Ikke to sånne her, ikke to sånne... Altså, jeg bare trenger ikke, liksom. Ok, nå skal jeg sjekke om jeg gir nok zombies. Fuck. Det har jeg ventet lenge på. Skal jeg gjøre opp. Jeg har faktisk jævlig mange... Det er jævlig mange sånne gode ting. Jeg hadde mye mange... Du, tilsammen så jeg har sånn 50 til bay av det her. Jeg trade inn biler, jeg trade inn... Jeg liker å trade av blueprints, så får du blueprints. Ja, men hva ønsker du på? Trashy item. du vet at før, så, jeg typer du vet det, men før så fikk du et sånn uncommon eller rare item 500 eller noe. Det var det beste, du vet det. Ja. Det var det beste, for da kunne du enkelt trade av, sånn, men så remover de det. Ja. Du, ikke... Kan du ha fått en black market på bare... Det er ikke noe du ser på streamen, se. Det er en gang jeg er in training, sånn, for normal training. Mhm. Ja, men en gang du, med en gang jeg vet du ser på, vet du. Jeg ser på deg akkurat nå. Buffy suger. Black market gold explosion. Ja, ok, no. Hva da? Er det en... Nei, jeg ser på sånn blueprints. Du blir... En blueprint er scam. Ja, men noen ganger så vil du ha en ting, sant? Det kan være fint å bare betale like mye så den ting koster, i stedet for å gå rundt og trade for samme pris. Du, skal jeg si deg en ting som er drit? Du kan ikke farme i trader ting som er for crates lenger. Eller du kunne ikke det for lenge da, men ja. Så for eksempel, pyrosene mine kan jeg ikke trade. Reverbene mine kan jeg ikke trade. Og så er en lustrum så jævlig stygge, men... Nei! Jeg la link til feil ting! Hvor fyller det til? Nei, men venter 5 timer! Drap meg. Hva gjør du? Jeg ser bare på verden. Gi meg shoutout. Hva er det du tenker nå? Hvorfor brukte du ikke deg på for meg til å ta sitte her på sånne ting? Give me shoutout. Nei, jeg bare kjører. Shoutout, det er kapsnuk! Oi. Jeg vil få shoutout.
Du, bruk hele pengene dine for meg til å ta sit-ups. Kan du se meg første gang til å ta sit-ups? Jeg blir bare kretsene mine. Vet du hvor mye jeg er? Jeg er... En random blir mod. Du burde heller gå inn på giveaway. Hva faen? Jeg vet ikke hvor giveawayen den er i gang. Den er på siden av en random mod. Åja, faen. Jeg liker at ingen har gitt noe. Nei, fordi ingen står at det er en giveaway der du kan tjene. Du må ha 250 sånne fucking creds. Ok, du Christian, du er venn min, så det er ganske stor sjanse at du blir mod. Hæ? Det er ganske stor sjanse at du blir mod. Du får en større sjanse hvis jeg kjenner deg. Og du får større sjanse hvis du er donert. Let's go! Og så bare ser du meg donated 1000 to random mod. Jeg gir infinite sånn penger. Ja, fordi det er jo din shit. Akkurat, det er digg. Og jeg kan lage en ny hvis du vil. Jeg kan lage en sånn... hva faen? Jeg vet ikke, bro. Du bare, altså, om du sang bilen, men... Ja. Er det favorittbilen din å ha? Nei, Takumi. Takumi kinda chill. Det faen ser ut som en japansk bil. Det er jo faen meg det jeg alltid får det til å se ut som. Ja. Jeg tok jo drift, ha jeg da. Det er sånn fuck. Det er sånn reklame. Lise! Jeg låst opp døren når jeg egentlig bare skulle skrive opp Lise. Jævlig dum, vet du. Å, Fredrik Lekse Klær. Å, Levis. Å, Satchan. Å, unnskyld. Jeg kan ta med kapsa, vet du. Gucci. Det var en sånn tennisfyr. Jeg gleder meg til min nye rekord kommer. Se, nå ser jeg sånn rikmannske ting. Bare, oh my! I wanna if you know how to live in Tokyo. Then you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Jeg brukte julene dine på jævlig mange designs, eller noen av de jeg fikk av deg. Pastori, tattekare, tattepikke, duktere, battere, norskmari. Dynamite. Åh, ikke bjørn, nei, stopp! Se, ta på streamen, ta på lyd på streamen. X, ok. Er det? Kom og droppe den, hæ? Åh! Ikke dårlig tid, er det? Men jeg ser ut den jeg mener ut den jeg nå, jeg har det galt, og det er ja! Se, Christian. Ja, jeg ser. Men du, den er sånn... Skal jeg møste? Nei, jeg kan ha bryt. Nei, jeg kan ikke ta bryt. Jeg sa du tryhardt så jævlig. Nei, jeg fuck. Jeg tryhardt ikke, jeg prøver ikke noe. Du, jeg må, jeg går, jeg kommer snart tilbake. 2 minutter. Vent. 2 minutter. De sier alltid det, ok? 2 minutter! Hva er det du? Oh my god! What the fuck? He was on it, but... Boop!
DJ Fat and be rocking the wheels of life. Can't be that with a baseball bat. Stop streaming. No, I don't think I will. Get it, that means I run. Hey, damn, du skulle lyssna på den, Mike. Det här skulle tänka på den många på din lilla. Nej, don't cut, Tänk med den. Jag tänkte med den. Twitch. Jag har lagt linken till sommaren kaffe. Shut up, jag bara säger på Twitch. Kovrolarna. Jag vet ju, om du blir med och kickan. Jag kan kicka. Men kickan run now. Okej. Jag ska bara in på streamen till Fredrik, så bara kicka. Jag sa att jag skulle kicka. No cap. Nej, det går fint. Vi gör det, så var det grejer. Det var helt fint. Jag tänkte egentligen bara kan flytta över namnet. Jag tänker inte blocka den gången, jag kan bara kicka den. Det går fint, jag bara går in och kör sig fram. Jag har gjort något gärna. Det är fint. Nej, jag säger bara att vi är det. Okay. Du fan. Jag säger bara att vi är det. Christian, jag blir fan blackmailer. Ja, fint. Åh, han är black. Oh, roasted by your own friend. Like a cool black. Nu ska vi göra ryckerielträning. Men så jag kan säga den vanskligaste rookie-träningen. Jag kan vanskligaste rookie-träningen. Vad det går jag på en bil då? Ja, jag ska göra rookie-träning. Du är en all-star jävligt fett. Åh nej, jag menar rookie på sån rookie, inte sån... Förklart tänkte jag det där en gång. Jag ska börja med att pröva allt som first try. Åh, jeg bare gjør det gøy nå. Jeg prøver på sånn musty flick i luft og sånn shit. Du, hvordan klarte jeg det her? Det er så simpelt. Jeg brukte først sånn jævlig mange ganger for å klare det. Jeg klarer det uansett first try, fordi det ikke er vanskelig i hele tatt. Olav, hva faen er det du ser på? Jeg bare hører, Mistio! Hva faen er det du ser på? Jeg bare hører, Mistio! Hva faen er det du ser på? Ola, jeg har flest ikke skjedd av nyheten på... Ola, du burde... Hva faen var det fjeset du lagde på streamen din for litt, si? Hva faen? Jeg sa, du ser med porn, så jeg sa. Hva var det der du lagde? Jeg bare var sånn... Nå, jeg... Men nei, Ola, du må skrive lyden på streamen, fordi... Nei, jeg er på min første gang! Hvem er Olav TTV? Du heter TTV i navnet ditt, på Twitch. Ja, of course. Hvem heter TTV på Twitch? Det er ikke morsomt en gang, Olav. Hvem heter TTV på Twitch? Det var ikke meningen at du var morsomt heller nå. Ja, det er ikke noen kød. Jeg er enig med Fredrik. Hvem heter TTV på Twitch? Ja, what the fuck? Til og med jeg kunne hette. Du heter det på alt annet, men ikke Twitch. Det er liksom der du skal rekommendere deg til det. Åh, fin grinn. Grin allerede. Nei. Er det god å høre på seg selv? Tenk at jeg kommer an til å høre seg selv, i seg selv. Ja, derfor du var litt irriterende. Jeg begynner ikke. Jeg kan bare serve meg ut av Olav. Tenk at jeg så... Jeg gjør ikke det han sa ikke til. Han har egentlig løpet vekk ned i hjørnet. Jeg kalte deg liten, Fredrik, til lite han. Og så står han mye til han. De lite han i forserveren. Tar jeg serielmål. Haha, jeg gjorde det!
Se, se på Discord. Jeg kan ikke Discord open right now. Se, jeg kan flytte på den. Se. Buru, buru, buru. Ingen liker det, Olav. Se, se, så går jeg, se. Hallo. Ok, ok, er det sånn skal være, ok? Jo, ingenting, du var hele tiden i samtalen. Åh, ok, ok. Åh, ja. Slutt å følge Fredrik, jeg bare gjør takk. Du, jeg tar da banner fra alle serverene. Du, jeg banner ikke, du var hele tiden i en samtale. Ja, jeg vet det. Åh, du bare flytter meg til general og music. Skal jeg følge opp Fredrik igjen? Jeg flytter deg jo tilbake. Det var toxic. Det er du som heter TTV her, ok? Ja, hva er det med saken jeg gjør? Du kan fylle en Noah Uzumaki da. Det er Noah Berge. Ja. Ah, jeg må edde han, Karen. Jeg må edde han. Ok, Fredrik skal spille et game. Må Ola... Nei. Stakar. Nei, jeg skulle si Ola, vil du være med dere og spille et Nei. Game? Ok, bare start. Bare start før han omstår seg. Ja, ok, da må vi starte med da. Kristian, du må... Fredrik! Men, Kristian, du er partleader. Ja, jeg vet det. If you say it, then you mean it, then you know it's talking. Måste dälja! Tip, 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 måste dälja! Tip, tip. Your profile. Oh, it's... I see only ugly person her. Enig. Jeg tror jeg ser på din stream, right? I see only ugly. Man tenker på livet sitt, rimelig. Hey, jo. Fredrik snakker ikke med chatten sin i gang. Oh my god. Det er jo ingen chat som snakker. Jo, jeg sa hei. Og jeg sa, hvorfor heter du Olav til TV? What the fuck? Ja, du skal aldri hei. Du skal aldri hei tilbake. Rasist! Han sa hei til meg, og så sa han hei, hei Christian. Han sier mitt offisielle navn. Åh! Let's go! Du la det. Let's go! Easy dub! Easy dub, what a play. What a game. What a play. What a game, easy dub. Easy dub. Må vi kunne spille på det. Jeg pleier bare å gå med dem. Easy dub! Du suger også. Ser du på deg, så suger mer enn deg, ikke sant? Det er trist. Nora, hi, okay. Fredrik, me back now. You English speaking. Kan jeg ta, kan jeg ta? Grikka. Olav er gay. Greeky. Ah, han er her fortsatt, ja, ok. Greeky flick. Det er ditt flick, Christian. Greeky flick. Jeg skal lage en ny flick og kalle han Greeky flick. Yes, sir! Jeg har faktisk tenkt å... You fought! I dag prøvde jeg å lage mitt egen flick. Yes. Kjøper den første en timen av streamen din, eller? Ja, før streamen. Jeg gir deg den. Det var fake. Fake. Hvor mange views har du på streamen din nå? 7. Ah. Jeg hadde nesten roastet meg nå. Nei, jeg spurte bare. Jeg kan ikke roaste deg. Olav, du spør aldri bare. Det er bare sånn. Du hadde en new bros med deg, ha, bare sånn, og så er du mer enn vennene dine, liksom. Du er tre venner, Christian, og Noah. Nei, kjede, så er det ingen andre venner som streamer på Twitch, med 20 viewers. Har du noen venner som egentlig streamer på Twitch, utenom Fredrik da? Ja, det er liksom bare Fredrik som gjør det. Jævlig dum! Hvem er det da? Jeg bare lurer. Christian, du tenkte å streame. Oh, fuck! Nei, men det visste du ikke ekte venn, han, Magen. Jeg kan streame et par ganger, ja, men... Åh, Twitch, famous. Jeg streamte COD. Om det er noen andre her som så på blind trading når de var lidende. What? ja, oh my god, det suger. Blind trading. John Salmon. Give me a drink, I'm picking the cutest that I've ever seen. We copyrighting the stream today. We copyrighting the stream. Mr. Clement! Pay me a fee! Du kan ikke copyrighte meg, fordi jeg hadde for lyst stemme til å være han. Mitt navn er John Salmon. Jeg fikk voice track der. Mitt navn er Nundermann.
Mr. Sandman Uru. Mr. Sandman. Mr. Småkaker. Nei, faen, jeg tok off menuen med du her. Nei, prøv å pinne meg sånn det. Shit, it did not work. Fake. Fake. Fake, det var faktisk fake, vet du. Vi ser det. Det er sånn. Åh, fake. Fake, det kalles føring av ball. Føring av ball. Det heter virginity. Virginity rocks. Hvordan, du kan ikke si noe. Du er ikke virgin. Virginity, da... Nei, nei. Jeg bare er for deg fra noe til setning. Er du virgin eller ikke? Er du? Eller, unnskyld. Hvorfor faen spurte jeg om det? Jeg liker at jeg ikke har vært fremme i det hele gamet, og så ser jeg bare at Fredrik sliter. Åh, Fredrik prøver å fikke. Fake. Nice, nice. Du, det er jo lenge. Jeg er ikke barn engang. What the fuck? Jeg er barn. Ja, i stedet da. Når du var i midten. Ja, det var dårlig fake for meg, men det fortsatt bedre enn... Streamen er delayed, Olav, så liksom... Ja, jeg vet at streamen er delayed. Han skjønner ikke. Han hadde på lyd i stedet, husker du? Jeg vet jo at streamen er delayed. One left, du har ikke 2 viewers anymore. Nei! Oi, voice. Du ødela hele max viewer counten din. Jeg har faktisk 15 er min ekte. Hva faen? Hvem? 15 viewers? Hva navnet han? Gamertags han? Dato, adresse, nummer. Det er ganske lenge siden. Jeg var mindre streamer da. Social security number. Fuck deg, Olav. Fuck deg, Fredrik. Fuck deg, Olav. Altså, refleks sier Olav. Ja, det er jo det. Fuck deg, Olav. Olav vil ikke spille rocklig med meg lenger. Nei. Fordi jeg er bedre enn han, og jeg viser det med å si at han er garbage 17 ganger til dag, til sekunde. Ja, liksom når jeg... Bare jeg gjør en feil og sånn, Olav, hva faen, du syk! Ja, men du, jeg gjør ikke det samme. Han gjør Christian og sånn, jeg gjør det samme med Christian. Jeg gjør det samme med Christian. Jeg gjør det samme med Christian. Jeg får fan 8. Jeg får 8, sa du. Jeg gjør det samme med Christian. Satan, jeg sa folk han suger. Like mye som Olav. Han er pride flagg på her. Kill him, burn him. Burn him. Jesus! I say burn him. I say Jesus! Åh, oh, Fredrik prøver. Jeg faker det dårlig. Åh, Fredrik trying to double tap. Åh. Oh. Hva faen? Jeg bare hører til hva tid Olav snakker. Olav bare ser på streamen hans. Det var sånn 2 minutter siden jeg prøvde. Ja, det var liksom det. Jeg bare sier, hva faen er det han snakker? Jeg har så dårlig internett. Rammen din, liksom. Det var sånn 2 minutter bak i hele verden. Helvete. Så du er ingen eligible nå? Nei. Også nå, nei. Nei, nei. Ok. Jo, akkurat nå, så, oh my god, Christian, jeg gjorde det 6 skudder, sånn det. Nei, du gjorde faen min. Han sett! Ja. Klappet meg i rimmen. Det var ferdig her, min arme, da. Double 360, my wife left me 16. Jeg kjører opp igjen, med vilje. Det er jævlig ille når jeg prøver å gjøre noe gøy. Hvem er det mest mål av dere? Jeg. Oh my god, du skår. Jeg gitt en sjanse til å skåre alle de målene. Nei, det var du suger. Og på en av de så skår de til, og så slår han inn. Eller slår han ut igjen, og så kjeller du meg ut fordi jeg slår ja. Inn. Nå det er everybody dance! No. Ja, så kan man Kristian resiminere meg. Sånn for deg. Kristian sier chatten. No, no, no. Look back now. Oh my god, skal claim meg. Oh my god, Kristian. Oh my god, oh my god. Nå skal jeg. Nå kan jeg bli opp. Hvorfor jeg? Titanium White Furries! Let's go!
What's up? Giveaway'in. Giveaway'in. Sesi Efek. Giveaway'in. Kavarda yeden. Paris. Limited time wheels thing. Hva får du for meg sånn fuckings? For liksom et item etter hver sånn premium challenges du har gjort. Ja, men det er fordi jeg leveler opp. Ja, jeg vet det, men du leveler opp liksom etter hver gang det hele. Ja, for jeg får 15x. Jeg trenger bare 7000 til å levele opp. Captain Sneak with the 19! Hvor lite har du, Christian? Hvor mange coins har du? Hvor mange coins? Nei, kanalpoeng. Hæ? Du, si det. Det er de tingene du brukte til å være med på giveawayen. Hvor mange av deg har du? I got about zero. Ja, det er jo kjempeenkelt du får. Jeg vet det. Ikke infinite. Ding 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 dang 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 ding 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 ding. Men det, hva tid er det nytt Rocket Pass? 9. desember. Ok, da skal jeg få det, I guess. Åh, det er derfor alle bruker den fucking Gold Explosion. Den der han får meg sky og... Får du fyller meg i... Åh, rasisme. Ja, du får den jævlig enkelt. Det blir jævlig mange av dem. Få Olav ut av kåle meg en gang. Nei, bare ikke. Ja, jeg har tenkt det. Olav, kan du bare holde kjeft litt? Bare... kan du bare holde kjeft? Olav, kan du bare holde kjeft og bare døm? Bare verst, bare verst. I can smell you. You're such a fucking douche. You love it. Bom bom. You're such bom bom. That's the weakest. Bom bom. Bom badida. Bom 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 bom. Bam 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 bam. Okay, no. It about turns into copyright music. Yes. Tenk å være en sånn jævla bra streamer, se jævlig mye folk, og så kan du ikke bli copyrightet. Det hadde vært deilig. Nei, altså, så jeg tenker hvis du sånn, tusen folk ser på, og du bare... Da, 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 er sant? Fordi du holder bare... Og så bare kommer det to SWAT-officers inn på... Inne på streamen din. Og så kommer det SWAT-er inn ned, liksom. Bare sånn... FBI, jeg har fått opp! Let's go! Wow, jeg visste ikke det. Dig, I wonder if you know. I've been gone for Tokyo. If you see it, then you know. I wonder if you know how to live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. What's that tell ya? Jeg skal ta den på igjen, eller? Sånn. Kom og se på streamen der. Du ferdig du, og jeg er det du skulle. Mest noob karen regner. Scarab, nei. Alle biler ligger god. Nei, ikke ligger hitbox. Nei, men de ligger raskt i hvert fall. Og de kan bruke
Hvis du blir god med hjelp, så kan du være like god med den som noen er med Octane. Åh, oh, Fredrik! Det du gjorde i trening rett fra vi startet, satt han og bommer. Åja, vent, jeg så ikke på. Jeg glemte at jeg gjorde det. Ok, jeg dunket foten min. Kjør mål. Wait, that's going in kind of... Du er heldig at jeg faktisk ikke prøvde det der. Well, how did I do that? Finessing my teammates in Rocket League. .com. Get Porter Premium now for free. What? Du må dele advertisingen med hele klassen. Sure. Det er noe der han sier, er noe du ser økt, sant? Han rygger. Han legit rygger. You must go forward, not back. You don't travel back in time, you go forward. Look back at it. I still see your shadows in my room. Så ta 1000 jævla. Om du er sitt deg selv! Om du sitter deg selv i speilet! Ja, men nå snakker vi om deg! No boost, Rebel! Dutta meg. Ja, jeg skulle egentlig dutta boosten, men... Dutta boosten! Når det er 5-åring begynner å spille, jeg skal dutta boosten! Wow! Fy faen, jeg kjørte på 2 hjul! Åh, her er den jævla veggen! What a save! Det var faktisk en bra save da, meg. Nei. Kanskje. Er det sitt Justin? Justin this pants! Nei, ikke si sånn! Justin jævlig god. Justin this pants! Wow, han tok seg han. No! Damn, jeg tok bare ett hjul fra siden, og så tok jeg ikke bedre kick-off enn han jo. Satan han, tror jeg. Jeg hadde bare kjoppet der. Wow! Wow! Ja, hvor går du? Hvor går du, lille kønt? Jeg var redd og... Han bare tok bare med. Jeg synes fortsatt du kjører i gang. Kom an! Hvordan har jeg flippet det? Du kan ikke lade som du er dårlig, bare... Eller, du er dårlig. Men liksom, ok. Fake. Det var en fake. Det var en fake. Calm down. Det er min! Excuse. Wow! Han kom ut ingenting! Skåret han, suger du. Det var avgjort. There we know. Oh wow, en venn av meg er fortsatt i championship. Han har faktisk overlevd så lenge. Fake. Du er fake, jævla unge. Du kjørte at jeg sa fake. Åh! Jeg var ikke. Og du så den der. Den er sånn der, du gjør sånn ultra god. Åh, jeg er Olav her. Hei. Det er så trist ut. Åh, Olav her. Han var sånn jævla lenge. Hei. Det er rolig. Fake. Jeg sa det var fake. Jeg liker som Thomas i dag i klassen. Det er sånn jævlig mange ting i den kanten. Ja, chips. T-chips. Og snop. Sjokolade. Så bare kommer den ene pakken. Ta 2 Pringles-bokser. Det er sånn jævlig mye pakning, og så bare 2. Jeg forstår ikke hvordan det er morsomt med det. Jeg har masse teip som du heller kunne brukt til å sørge til meg med. Tenk, se. Tenk deg ofte det beste, faen. Tenk deg ofte det beste. Så bommer du. Så bommer du. Tenk deg ofte det beste. Kan det bli mål? Nei, jeg traff, men så faen. Kan det bli mål? Nei, han tok ikke. Jeg prøvde, jeg gikk på bussen bak han. Jeg gikk på bussen bak han. Det er så dumme. Altså, jeg klarer sånn da. Du gjorde bare for køy. I know. I know. Jeg gjør det for å
Kom vekk, du bare. Du må lære deg hvordan du får en lang tid. Hæ? Hva mener du? Jeg vil ikke... Jeg må buste når jeg kan stile målet ditt, hæ? Jeg har lyst på skåren på ditt eget mål. Nei. What the fuck? Men du suger litt av og til. Jeg, nei. Jo, du! Jeg suger av og til, du suger alltid. Kan ikke si noe. What the fuck? Jeg bare leger nå, jeg kan faen dustrur. Du så ikke som var fløy forbi. De bommer nesten da jeg ingen var i mål. Han var på faen, jeg tar han i. What a save! Og så bare liv, han hadde fyren. Ui! Han var på mamma! Han var på mamma! Skal han bare svøre målene? Nei, jeg kan ikke ta han da. Jeg bare må svøre målene. Til deg. Ta ballen! Få en tregging. Det er så jævlig lang tid. Fuck deg! Fuck familien din! Det er du alltid skal få han, Det er du alltid skal få han inn i veggen, sant? Hvor faen er det? Hvor faen? Hvor faen, hva er det du gjør? Hvor er du? Jeg skal gå for pusha, og så ser jeg deg! Hvor faen? Du kan ikke pusha! Klik! Klik, bro. Men kan folk vinne? Ja. Jeg gjorde kanskje den videoen, unnskyld. Jeg bare er litt leier for noe. Og så stjel du boosten min av! Ikke sett så prøvde du å gå for min boost. To skumpåker. Det var close å se. Jeg måtte gjøre sånn der, så måtte jeg faen brykke meg, så måtte jeg gjøre sånn. Wow! Du måtte snu bilen din. Wow! Du kan, alt du kan nå. Prøv å få den opp igjen, alt du kan. Kan? Fuck off, Greta! Jeg hadde ikke boost, lille kødd. Han prøver to ban, jeg vet ikke om han vil vinne. Se bare at hun prøver å ta en bra feiring. Ei, Olav. Hvorfor er Olav her? Ja, lurer jeg på. Saka! Neger. Olav, ingenting som sier at Jørgen bare kaller folk deg. Nei, jeg blir droppet ut. Og tror at han er reipet. Du, ta han, og fake han. Kjør forbi han, kjør forbi ballen. Å, nei, vent. Ta han. Er det jævlig lang tid? Ta han. Jeg faker. Ok, det der så jævlig bra dårlig ut. Det der er ikke bilen til feil, det skal du være. The Scarab! The Scarab sin feil! Den treffer ikke ballen da. Jævlig bra spørsmål. Jo, i hvert fall ikke da. Jeg var for nærme, you know. Ta bare! Jeg bumper alle der. Jeg skal jo ha meg til å klare å ta, og så kommer de jeg skal... Se meg nå. Jeg bare på deg, du har ikke to gang. Det er for vanskelig, jeg hadde kjørt den inn igjen. Så. Du har ikke tog den en gang. Nei, jeg måtte ikke ta den. Jeg skal faen holde deg ned, ok? Det er karrieren min, det er live. Hvor faen blir det? Du blir med å bare kødde. Glem det, du gjør det allerede. Bare gå på sånn tukkjør. Satan, du er irriterende å spille med. Du hadde ikke vunnet en match hvis jeg ikke var her. Mot de folkene du spiller mot. Det er jo sant. Jeg kunne ha vunnet med en random. Wow, nå tar det store ord.
Det er ikke bra. Du Ola, vill du spela Rainbow? Hur ser du på dem, Fredrik? Nej, Ola, ta dem mig neger, okej? Men det är så som jag. Jag tar mig väldigt nära av sånt. Hä? Jag tar mig nära att ta mig neger, så det är lite väldigt lugnt. Okej, svarting. Jag vill inte bli kallt nog. Om du tar neger, va? Om du inte tar neger, va? Jag är så fejl. Vi har for mye om det der tinget. Altså, først jeg tar just det er Europris. Du som spekter sin egen negerreligion og sier, oh my god, fy faen. En egen. Du er så ukreativ, Olav. Ja, du må heller skrive sånn han gjorde. Au, fundasj, men du, men namo. Hei. Før han er Hitler-supporter, faktisk. Jeg er. Hva er det? Auf und down, gedung, down, down syndrome. We kill everybody with down syndrome. Not the dudes, the down syndrome. Thermal? Fuck the thermal. Jag tror att det är nöjd då. Okej, squisha ballen. Alltså, squisha. Av och till. Av och till. Ta den, ta den! Du bare, kom faen, hvordan du gjør det? Nei, det var ikke det, det var jævla dårlig. Pass! Du har ikke pass engang. Jeg skulle ta skjønnen. Her kom støtt! Boom! Woo! Det var så teit, men jeg sa fortsatt, woo! Om du kan slutte å pula deg selv. Den inn, om den inn. Woohoo! Nei, jeg kan aldri slutte å pula meg selv. Det er behagelig. Det er bare helt. Det er bare helt. Åh, men han dobbeltappet. Han dobbeltappet er jævlig dårlig, men han er jævlig løsning. Se nå. Der hjemme! Der hjemme 90T! Let's go! Felle aksjon! Eller hvorfor fikk jeg ikke kontrolleren min? Ah, det er ok. Om du så det, om du så den saven min, jeg rider du... Ah, så ok. Du, jeg saver nesten der om jeg fikk da. Captain Sneak, waste the pain. Det kostet ikke pain. Hvor gikk du? Oh my god, den var nesten inne til bare. Jeg så at den ikke var... Om du kan faen meg slutte å bare ta alle målene, eller i hvert fall bare ta alle ballene, jeg kan slutte å spørre deg. Olav! Ja, men det er min siste uansett. Hei, ja, ok. Sleden? Jeg streamet 3 timer, Olav. Hæ? Jeg har spilt i 3 timer. Hvem er fake news? Han er fake news om 5 timer. Hvem er fake news? Fake news? Fake news. Det er det andre som streamer sånn 12 timer. Og så etter det streamer de med en gang 12 timer. Det var nesten!
Oh. Close. Can I do Spella? Mika. Ja, jeg gidder ikke å følge Rocket League mer. Nei, ikke jeg da. Men dere, det var gøy å kunne spille med gutta. Vi ses i morgen. Wow, wow. Men det var gøy, ha det. Ja, faen, sorry da at jeg må hoste. Helvete. Dere, bye. Tusen takk for dere så på. Så bare ha en liten reklampause rett før jeg slutter. Nora, hvordan går det med livet? Nora. Ja, bra, sure. Eller sure, bra. Nei. Nei, jeg er ikke bra. Jeg har sovet 3 timer egentlig. Men fortsatt, ja, kanskje. Det er kanskje bra. Ligger under klammerne mine. Her er reklame. Fikk du reklame? Å, faen. Du stimmer at jeg skal avslutte nå. Du kan jo akkurat nå. Kan jo i morgen, da. Tipper jeg. Eller nei, glem det. Ikke tentamen. Jo, Nora. Stor för det går. By the way, hvis dere vil ha sjansen til å bli mod, så kan dere bruke kanalpoengen og da være med videre. Det ene er å bli mod, eller dere kan gå inn i giveawayen. Ja. Takk for all supporten. Det er veldig mye. Og ses i